Hei, jeg heter Alexander Rybak, jeg kommer fra Norge, og jeg arbeider en god del med musikk. I hele desember har jeg vært på juleturné her i Norge, som heter Stille Natt. Vi har hatt 48 konserter på turneen, og den aller siste konserten var i går. Så jeg gleder meg meget til å feire jul med min familie. Det blir bra. Og så det er en stor tradisjon vi har. Det er mamma, pappa og meg og Cindy, som er min hund. Vi er alltid samlet sammen på selveste julaften. Det er fantastisk. Jeg vil bare si tusen takk til radionorth.dk som gir meg en fantastisk sjanse til å hilse på alle mine fans i Danmark, og jeg er veldig privilegert artist som får ha så mange publikum og så mange blide venner. Så jeg håper å se dere igjen veldig snart. Jeg må si jeg har kun hatt gode opplevelser i Danmark og med danske menn og kvinner, selvfølgelig. Jeg var med i Aftenshowet og Melodi Grand Prix i Danmark. Det var i januar, og det var veldig kaldt. Så jeg håper at neste gang så blir det i sommer. Jeg håper at jeg får flere sjanser til å besøke Danmark. Nå har jeg fått et team som er veldig bra. Det heter Timer Entertainment, og jeg håper at til sammen så får vi til bra konserter i Danmark. All right. Ja, jeg ser at jeg har fått noen spørsmål fra noen danske fans, og jeg skal prøve å svare på noen av dem. Skal vi se. Berit spør, hva er det som gjorde at du ble musiker? Og på det vil jeg svare at det er veldig viktig å ha gode foreldre som ser ditt store talent. Jeg som barn hadde ikke lyst til å spille fiolin. Jeg ville bare leke med Lego, men mamma og pappa de forstod at hvis han der øver, så blir han en stor musiker. Og jeg er veldig glad for at de hadde strenge foreldre, men de var strenge med kjærlighet. Og tusen takk, mamma og pappa. Ja, Marina spør, er det noensinne noe du har fortrutt i din karriere? Og mitt svar på det er, Marina, at jeg vet ikke hva fortrutt betyr. Men jeg kan gjette, og det høres ut som jeg egentlig ikke vil få fortru noen som helst i min karriere. Så la oss håpe at det går som det skal gå. Ok. Og så, Sigrid spør, hvorfor valgte du fiolin og ikke piano? Mitt svar på det er, ja, for dere som lurer, så har jeg startet med både piano og fiolin, men så valgte jeg fiolin til slutt fordi det er der jeg hadde mest talent, og piano, det høres veldig bra ut fra den første dagen, fordi man kan ikke spille falskt, men på fiolin så høres det veldig surt, veldig stygt, veldig falskt ut, men etter 1 år, etter 2 år, så pappa at jeg hadde talent på fiolin, og det er vanskeligere å spille fiolin enn piano. Men jeg elsker å spille piano og gitar også, så vet dere det. Tina spør, kan du få et personlig forhold med dine fans og bli venner med dem? Ja, Tina, det kan jeg så absolutt, fordi jeg har for eksempel en veldig fantastisk gjeng med mennesker fra hele verden som kommer på mange av mine internasjonale konserter, og de har blitt venner på grunn av min musikk, og det synes jeg er helt fantastisk, så da vil jeg bli kjent med dem også og bli venner med dem, og jeg husker flere og flere navn, og jeg har blitt kjent med mange av de, så vær så hjertelig god, og velkommen Tina til denne klubben. Det er musikk som forener. Tjoho!
Amalie spør meg, hva kan du absolutt like mest med Norge og med Danmark? Og jeg vil si at Danmark har kommet veldig, veldig langt på både politikk og i musikk og i kultur og i fashion. Alt er veldig moderne med Danmark, og det elsker jeg, uten at det blir for moderne. Det er helt perfekt. Jeg har veldig lyst til å bli som dere når jeg blir stor. Men nå bor jeg i Norge, og her er det rett og slett verdens vakreste fjell og fjorder. Det er veldig vakker natur, og jeg tror at mye på grunn av Norge har jeg begynt å komponere musikk. Det inspirerer med vakre omgivelser, kan man si. Marianne spør, har du noen gang bedt om en autograf selv? Og ja, det har jeg, og jeg tror han er dansk. Han heter Stig Rossen, og hadde Les Miserables i Oslo Spektrum, en stor scene, og jeg var en gutt i koret. Da var jeg en dreng på 16 år, og da spurte jeg han om autograf, og jeg fikk det. Og da ville jeg øve enda mer på min fiol, fordi da fikk jeg et idol, og det var Stig Rossen. Yes. Tusen takk for alle spørsmålene, veldig gøy å lese. Jeg håper dere fikk noe ut av det også. Yes. Og så til slutt vil jeg si tusen takk til Radio North, som hjelper meg veldig her, og som spiller min musikk. Tusen takk, dere hjelper meg med å bygge min karriere. Og så vil jeg selvfølgelig invitere dere til Norge, og hvis dere er der en gang, så skal jeg gi dere is. Så vær så god. Ok, alle sammen, jeg ønsker dere god jul og godt nytt år. Dette her er den viktigste tiden i året, fordi det er her vi skal huske å ta vare på tradisjoner og ta vare på hverandre. Vi skal være sammen. Ok, god jul! Jeg er Alexander Rybak, dette er Radio North. Ha det bra.